Og velkommen til Strikkeflokken podcast episode 2 på YouTube. Velkommen, Anne-Mette. Tusen takk, og velkommen, Camilla. Takk. Velkommen, Ellen. Tusen takk, og velkommen resten av flokken. Absolutt. Nå prøver vi oss en gang til på YouTube-episode. Gleder dere dere til del? Ja. Synes du det var morsomt å legge ut sist? Morsomt og skummelt, ja. Men veldig gøy med flotte tilbakemeldinger. Ja, det akkurat det. Vi har fått så mange hyggelige responser fra dere, og det vi veldig, veldig takknemlige for. Tusen, tusen takk til alle som har skrevet, liket, abonnert. Mm. Og vi har mer trafikk på Ravelry-gruppa vår, mm. og det kjempekoselig. Og det virker akkurat som så fort vi kom på video. Mm. Så skjedde det noe, og da var vi ikke så skumle lenger, liksom. Da gikk det an å ta kontakt. Ja, men det litt lettere å skrive under en episode enn å åpne mail og skrive inn. Ja, ja. Absolutt. Det en lettere plattform å være på, tenker jeg, sånn kommunikasjonsmessig. Absolutt, så fortsett med det. Det var veldig moro, det var koset oss masse med. Og vi har jo på en måte fått mer fart på Insta, synes jeg. Masse inn på det som folk har kommentert over det siste. Og flere følgere også, så tusen, tusen takk. Vi håper at vi har fått svart på alle. Det litt sånn uvant for oss. Vi ikke så vant til dette tekniske mediet, men vi tror at vi har fått i hvert fall liket og svart på de aller fleste. Og så er det det at det er ikke bare strikkeflokken som svarer da. Det Camilla, det meg, og så er det en sånn rar fyr, og det meg, det var fordi sønnen min har logget inn. Sian, det meg. Ja, ja. Så hvis det noen som har fått kommentar fra Sian, så er det fortsatt strikkeflokken også. Ja. Det bare sånn det har blitt. Og hvis det står fra strikkeflokken, så er det antagelig meg, fordi jeg har logget inn med den kontoen. Ikke sant, så jeg kan ikke ha det. Så du vet aldri hvem du får, liksom. Nei. Du får en av tre, eller eventuelt sønnen min, hvis ja. Det blir. Og får du ingen, så er det lov å banke på en gang til også. Det er lov. Vi svarer. Ja da, vi synes det veldig hyggelig. Vi vil gjerne svare på alt. Mm. Men vi ser også. Jeg er inne og titter støtt og stadig. Mm. Ja, da pleier vi jo å begynne med hva som har skjedd siden sist. Har du lyst til å begynne å fortelle, Ellen? Ja, det har jo vært 17. mai. Mm-hmm. Så jeg har vært ute og tromma med trommekorpset, dundrekjæringene. Mm. Så vi gikk her i Rygge. Var det stort tog her i Rygge, eller? Litt mindre enn vanlig, ja. Fordi at det er tre skoler som har valgt å gå i Moss. Så det var overraskende fort gjort i år, men hyggelig i kveld. Mm. Absolutt. Ja. Så har vi vært en tur i Oslo, jeg og Bård. Mm. Og en koset tur. Egentlig ingen planer, men jeg endte opp på Grunnløkka garn da. Fort gjort! Ja, fort gjort. Veldig fort gjort. Mm. Det var morsomt å se litt andre type garn enn det vi har i butikken vår. Mm. Mm. Det veldig koselig på Grunnløkka, ja. Det store hele, synes jeg. Ja. Jeg ender oftere og oftere opp der når jeg tar turer til Oslo. Ja, det liksom, ja. Før pandemiks så skulle du ta med meg, mm. vi skulle på Oslo-tur, mm. så kan det hende vi må gjøre det. Da kan det hende vi må ha noe i midten. Ja. For det virket som hun koset seg. Ja, det kan jeg også finne. Du kan ta med oss på omvisning. Nå. Ja, nå har jeg vært det. Jeg vet hvor hun finner garnbutikken i hvert fall. Ja, det blir bra. Det gleder vi oss til. Du, Anne-Mette? Det har gått litt igjen. Mm. Bor på gård. Er gift. Med flotte Per Olav. Vært sammen i 17 år. Jeg sa det ikke sist. Hadde jeg bare to barn og en katt. Jeg har det kjempeøye sammen med Per Olav. Jeg er 17 år nå i juni. Feirer man sånt? Usikker. 17 år, ja. Snart da er det en bitteliten grunn til å feire, så synes jeg man skal slå det til. Ja, men vi har liksom bryllupsdag i august. Pleier å feire den med noen. Så vi får se. Men uansett, koselig. Så vi har gård, og på en gård så er det ting som må vedlikeholdes. Det er en del å drive med, og jeg kan jo ikke bare hver gang si jeg har jobbet mye. Men jeg har ikke bare gjort det, for jeg har holdt på litt i hagen og kjørt på. Og så er det, i sånn motsetning til de siste to årene, mer å gjøre nå. Jeg merker at de ukene her i juni, der er det mye. Så i går kveld så sto jo Camilla og jeg og resten av 7. trinn på Manstadskole i pøs regn. Barna var inne i telta, foreldrene var på utsiden i regnet og spiste pølse med regn på. Det var en opplevelse. Ja. Mm.
Det var flere ganger så det pleier å være litt sånn hyggelig på sånn man tar med seg litt god tid og sitter der og prater litt og jeg har det bra da gutten min og koser han og var det liksom vi spiser opp den burgeren og så drar vi. Hvem har størst paraply? Ja. Hvem har vært smartest? Ja. Jeg var bløt helt liksom fra ytterst til innerst. Jeg kunne vri opp sokkene når jeg kom hjem. Ja. Så, men det var å håpe barna hatt det fint. Ja, det... At vi voksne blir bløte, det betyr ingenting. Nei, det... Men de som tenker at det bare pent vær på Østlandet, det feil. Det... For det var ikke meldt en dråpe. Nei. Det regnet i halvannen time. Sideveis. Jep, og med vind på. Mm. Så nei da, er moro med skoleavslutning. Ja, men vi får se etterpå når vi henter dem da, om de er dyvåte eller om... Ja, når vi ferdige her, så skal Camilla gjøre ned og ta ned en lavvo, et helt vanlig telt. Mm. Få med barn, forhåpentligvis fulle av masse inntrykk og hatt det kjempegøy, hjem I bil. Ja. Så vi må kjøre på nå, hvis ikke så står det barn bløte mest sannsynlig og slitne på en slette uten foreldre. Dager, strikkeflaken går først. Ja. Nei, vi får kjøre på. Lurer du på hva jeg har gjort siden siste? Ja. Ja, veldig spennende. Nei, jeg har... egentlig pusset mest opp på hytta, og det jo så hyggelig nå på den årstiden å være på hytta og ordne litt. Masse å gjøre, mest inne, men da lukker vi opp døren og så kjenner vi litt sånn at vi ute. Så det mye det, og jeg snakket litt om I forrige episode at jeg har hatt sånn tilløp til vondt I armen. Og det blir jo ikke bedre da, av å pusse alt som av lister og dører og sånn, men det blir fint da. Så strikking har ikke blitt så veldig mye av på meg. Det har vært mye oppussing, egentlig, både ja, husvask hjemme, ja, mye sånne ting på oss. Og så får jeg fått installert solcellepaneler på taket på garasjen. Det jeg litt fornøyd med. Oi, veldig bra. Ja, der har du gått foran som et godt eksempel, Annette. Vi har hatt solceller en stund. Jeg skjønner fortsatt ikke, og jeg trenger ikke å bli forklart det, for jeg vil bare at det skal ikke være logisk for meg, at når sola treffer panelene, så får jeg strøm. Jeg skjønner ikke, men jeg synes det kjempe. Det fint at det noen som skjønner det, da. Ja, så de som skjønner det får bare tenke på sånn, ikke sende meg sånne formler og sånt, for det Nei, men det fint, da kan vi skjønne andre ting, og så kan de ta seg av det. Mm. Jeg synes det bare magisk. Ja, det det. Jeg liker det. Det veldig fint, og så det jo litt sånn strøm- og vannmangel og styrorden, så det greit å kunne bidra med noe. Ja. Så tar det noen år før det sparer seg inn, holdt jeg på å si, til at det noe lønnsomt. Men det bra. Det bra. Mm. Jeg har lyst til å ta en liten sånn lytterkontakt-ting, ja, for jeg har fått et tips fra en lytter på Instagram. Bare sånn kort innpå. Jeg litt sånn usikker på når vi får ut denne episoden her, men vi har hvertfall fått et tips om at lørdag 11. juni, det nå om to dager det, mens vi sitter her, så det NM I gåstrikk. Litt sånn, har dere hørt om det? Jeg har hørt om det. Ja. Og det arrangeres rundt omkring I hele landet. Litt usikker på historikken der da, men det jo Venke da, som har sendt meg tips om det. Så hei Venke. Så da kan man gå inn på Facebook, søke seg opp NM I gåstrikk 2022, og så kommer det et kart der over hvilke steder I landet dette arrangeres. Og hvis det grønne markører, så betyr det at det good to go. Det blå, så det litt mer usikker på om det blir arrangert, og så videre. Men det bare å lese seg opp på Facebook. Og vi har jo snakket om det flere ganger med rekorder og sånne ting. Kanskje det noen rekorder som banker? Det her helt I strikkeflokens ånd, og vi oppfordrer flest mulig til å være med og gå der. Det nok noen veiledighet inne I bildet også, tror jeg. Men jeg har ikke lest meg opp like mye som deg. Men det veldig snart, så hvis dere trenger noe, sett oss på pause. Google dette. Mm. Og hvis det allerede etter 11. juni, og dere har vært med på det, så vil vi gjerne høre litt om hvordan det har vært, fordi at jeg rekker ikke å få dratt på det, men det høres veldig gøy ut, og skal gjerne ønske å kunne vært med på det. Mm. Ja, det var det. Det noe har dere tenkt på siden sist, eller skal vi kjøre I gang og vise litt fram hva vi har... Når vi tenker på barn på gressflettet, så tror jeg vi bare kjører. Vi kjører. Mm. Anne Mette, vil du begynne med å vise hva du har strikket siden sist? Jeg kan si en ting, og at jeg blir veldig inspirert av alt mulig om det. Mm. Jeg har lyst til å legge opp alt, hele tiden. Mm. Oppleggsjuka. Ja, men jeg lurer på, jeg har på meg en topp som heter Bregneskog. Bregneskog, ja. Alene søster, og det gjør jeg ikke uten grunn.
Dette her kaller jeg laksetoppen min. Den strikker jeg i bomullskarn som jeg har kjøpt på Hobby, som er sånn skiftende. Den går liksom fra helt rå laks og så til kokt laks. Så her nede helt kokt. Mm. Ja. Den bruker jeg ganske mye på sommeren. Den ganske fin. Fordi jeg har strikket meg en til. Å ja. Så tenkte jeg, for det her Breine Skog av Lene Tøsti, strikket i denimblå arvegarn supersoft fra Ellen. Fra Ellen? Ja, jeg arvet garn av Ellen. Og Ellen sa at det garnet det bare ryker, og jeg kunne ikke skjønne det, for jeg hadde strikket først i hele nøstene. Så kommer jeg ned på her og skal ha inn det siste nøstet, og det ryker jo annenhver omgang. Så jeg tror det var en feil med det nøstet, for resten funket som fjell. Og den her, jeg elsker jo sånne topperhjul, for det som å ha på seg en klem på vinteren. Så den strikket jeg litt lengre enn den her. Den lenger, for jeg synes den her litt kort. Så her jeg topp under i samtale. For det var Holst Supersoft, sa du det? Ja, Holst Supersoft, denimfarge, fått av Ellen. Så det var Ellen donert. Fordi jeg har nemlig strikket en genser i resten av det garnet der, og den ryker jo overalt. Altså, midt i plaststrikken. Nei, altså mens jeg har den på, etterpå, liksom. Oh, ja. Så det, ja, det nok noe galt med det, for jeg ble sånn der, åh, jeg liker ikke det garnet. Ja, men jeg tror ikke det var garnet, jeg tror det var nøste. Ja. Mm. Ja. Så det neste, Hedwig and Friends. Jeg sa forrige gang at jeg kanskje skulle ta opp den jeg holdt på med, for da hadde jeg brukt noe sånn flerfargegarn. Det jeg har gjort, strikket ferdig en, skal sette inn sånn etterpå her. Brukt fabel i stedet for det flerfarget, for jeg ville ha definerte striper. For jeg tenker jo på Hedwig i Harry Potter, og hun døde og det var mørkt og sånn. Da vil jeg ha det trist og sånn. Så da vil jeg, spoiler. Ja, spoiler. Da vil jeg ha mørkt og sånn her. Ja. Og så er det litt mer praktisk med mørk sokk. Så da kan jeg vite at Hedwig er oppe rundt ankeren. Så den må jeg strikke broren til. Ikke lystig. Nei. Nei, men jeg skal. Jeg gjør det. Du skal ikke gå på samme strategi som meg, bare strikke gjennom her. Jeg liker ikke den strategien kan du. Nei, det gjør egentlig ikke heller, for å være helt ærlig. Nå har ting falt. Nei. Jo da. Forrige gang. Forrige gang så snakket jeg mye om en hvit topp. Ja. Som jeg vurderte striper på. Der har vi fått mange tilbakemeldinger. Det var noe av det som ble hitten den gangen her. Liksom. Skal jeg ha striper på den hvite pene toppen? Jeg hadde kjempelyst til å bare strikke striper og lure dere. Men jeg strikket en veske i stedet. Åh, vet du hva? Nå tror du det. Jeg strikket... Skal vi se. Nå må jeg snu arket, for det er her. Det er Medano Beach. Oi. Av Heidi Kirmeier. Det er liksom en sånn ordentlig strandveske. Jeg har bare knytt her oppe. Strikket i restegarn. Åh, så fint restegarnsprosjekt. Nydelig. Og du kan strikke den bare så lang du vil. Men da hadde jeg å strikke ferdig den toppen, og den ble helt hvit. Det Rivers topp fra Drops, som jeg strikket i hvit safran. Hey. Så den ble hvit. Da gleder jeg meg til at du skal ha på deg den og komme hjem til meg på sånn film, filmaften. Det blir ikke på jobb. Det kan jeg si. Så, nei, så det ble en helt hvit topp, som er blitt gjort ferdig. Så jeg strikket den ferdige væske, og den Hedviken har jeg strikket opp, og Breine Skog, blå. Herlig. Det var meg. Vær så god neste. Ja. Hva har du på da? Da må jeg si at dette er reklame. Det garn som sponset fra Sy og Strikkedyra, for denne strikket jeg i fjor som en modell til butikken. Det havretopp av Tiril Eckhoff. Nei, jo. Er det ikke det heter? Jeg tror det hun som har samarbeidet med sånn. Hvis ikke så står det korrigert tekst på hvem det gjelder under her nå. Ja, den strikket i line. Ja. Jeg husker ikke numret. Dessverre, men det kan jeg også skrive under. Stopper det over i. Nydelig. Ferdig siden sist er Rania genser fra Rauma. Der. Jeg har gjort en liten
endring I raglandsfellingen. Egentlig så skal det være to masker imellom, tror jeg, men jeg har tatt sånn to løs av og dra over. Så får du en litt mer sånn definert kant. Jeg vet ikke om det syns her. Legger du deg over mikrofonen? Oi, oi, oi. Beklager. Den strikka I Tumi fra Rauma. Garn som jeg kjøpte på garnutsalget på Rauma I fjor. Så jeg ferdig med. Nå jeg så stolt av deg. Den så fin. Du så fin. Ja, den fargene og alt. Fornøyd med den. Den har jo ligget ferdig strikka siden august I fjor. Ja. Da det en UFO, eller? Gjort ferdig en UFO, så den kan gå inn i... den kan gå inn I UFO. Bingo samstrikken. For jeg har nå strikka veske. Ja, så jeg har kryss nå. Ja. Men hvilken bingo-samstrikk det? Dette her Monica fra Strikka meg rundt, som har en bingo I år. Og den vi med på. Ja. Hvor finner vi den? Men den på Insta, eller? Den vel... I hvert fall på Ravelry-gruppa til Monica I Strikka meg rundt. Usikker på meg. Jeg jo ikke på Instagram. Jeg ser jo folk som legger ut sånne strikkebingo-greier og krysser av på Instagram hele tiden, I hvert fall. Så det kan Man to trekke fra begge steder. Hvis ikke så på Ravelry, I hvert fall. Den I hvert fall sånn. Egentlig så skal det være hvite stolper. Og det begynte jeg med. Men for meg så ble det helt feil her nede. Når den hvite da traff det brune, da kjente jeg at det rykket både her og der. Så da plukket jeg det opp, og så ble det brune stolper I stedet. Jeg syntes det ble en mer sånn markering. Rammet inn hele jakka. Ja, det ble veldig fint. Den strikka I Tove fra Sandnes, som dessverre skal gå ut. Fargene husker jeg ikke det heller. Veldig fin var det I hvert fall. Og knappene var så fine også. Ja, de husker jeg ikke hvor jeg har kjøpt. Det sånn du har knappelager også, I tillegg til? Ja, jeg bare tenkte på det. Ikke bare garnlager, men knappelager. Ja. Så det det jeg har ferdig. Jeg ferdig med Sidals-genseren også, men jeg har ikke montert den enda. Så den skal jeg vise frem siden. Den blir sikkert liggende et år enda. Det greit å ha noe ufor, så har du reparert på den Sidals-genseren? Nei, jeg tenkte jeg monterer den først for å se... Det derfor dette ikke kommer til å skje. For nå, ja. Den skal både repareres og monteres. Ja, for monteres først. Han veldig lang. Den litt for lang. Ja, det var det. Det var den du viste som du dro opp på forrige gang. Ja. Jeg skjønner. Jeg kom på en ting, at jeg vel strengt tatt ferdig med den terrasso sweater også, ja. Den tror jeg ikke var ferdig sist. Den strikket du sinnssykt lange halskant på. Den ferdig. Den ferdig, og kan du legge ut et bilde av den? Det kan jeg gjøre, fordi at den ligger oppe. Ja, den har vi brukt. Det denne her, eller der, eller hvor nå vi har bildet. Ja, det var den med den evigvende halsen. Jeg kom på en ting I går, da jeg satt og redigerte. At jeg ferdig med en ting til. Det Axilla Summer Tea av Strikkeulla. Den har jeg strikket med lang ærm, fordi jeg trengte en sommergenster. Jeg strikket den I line fra Sandnes I en utgått farge 63-64. Her har vi Ayla. Hun en dansk-svensk gårdshund som tre år. Jeg kom på en ting til. Siden sist så har vi startet kajak-sesongen. Vi jo veldig glad I å padle kajak her I Vansjø. Så jeg har fått lov av Erik, min eldste sønn, å dele litt video fra turen vår. Så det kommer på slutten, hvis dere har lyst til å se på det. Ja, det min tur da? Ja! Ja. Jeg har som sagt ikke rukket å strikke så veldig mye, men jeg har fått fullført litt, og det veldig deilig, for det lenge siden jeg har fått fullført noen prosjekter, gjennom at jeg har holdt på med denne buksa I evigheter. Bare bøyer meg I støvet. Er den ferdig? Ta-da! Hadde vi klappet I podden, så hadde vi gjort det nå. Ja. Jeg kan godt vise frem det her en gang til, da. Jeg har ikke fått blokkene ut og sånn enda. Men
Vad heter den för nå? Emily posebukse. Ja. Och den ligger gratis ute nå. Mm. Så har du löst på bukse? Garn och pinnar och så ett ja, god stöm. Så jag lagar sån snor och oh, har du strikkat den eller? Ja, det är sån i-cord. Ja, ja. Så man jag har en sån där mölle som kan lage sån snor. Ah, ja, men jag får den inte till mig. Okay. Nej, jag syns det är inte väldigt grejt. Jag så var det mormonen inte hade gjort det för heller alltså, men jag syns den kanten är så fin och väldigt förnöjd. Ja, fantastiskt. Den kommer att bli helt fantastisk på såna kalla sommarkvällar och utom hösten. Det blir väldigt fint. Mm. Mm. Och så är jag färdig med en ting till och det är gave så det kommer jag att visa här om man bara sån att jag lite sån för att få lite skrytpoäng. Och så ska vi se. Är jag färdig med vårsolmittens. Det var den du hade hållit på med sist. Ja, från Ingeberg. Ja. Ja. Och då hade jag bytt på den ena och min måttehistorik tillsyr att det blir varmt med den ena, men denna gången har jag så klart att stricka två. Och mega svåra. Så så. Det är jättefint, Camilla. Det är inte det, men det var en historia. Se på dem da. Det är och de är fantastiskt fina. Men fina. Och det utfordringen. Ja, men vet du vad? Jag har en sån som jag är en sån filletante till. Och så passar den. Nej. Åh, fantastisk. Den ska hemma på. Men han men jag har inte vaskat dem och ordnat dem än. Då hade kan det gått ändå bli lite mindre på grund av det. Lite sån problem på slutet där för då hade inte jag tom för garn på den sista tommeln som cirka här. Nej. Ja. Med fem rader igen typ. Men då måste jag liksom finna avkappet. Som jag hade festat de andra trådarna och sånt. Så det var så du fick trockla det sammen. Ja, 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 med tre som stumper på slutet. Det är men tror du att det gick så pass garn har med störrelsen att göra? Om så pass mycket, ja. Det ska jätte sån här. Jag tänker sån kan du ta på det? Sån ska jag ta den på. Ja, för att vi ska liksom se. För jag tror det där är stor herrevott. Ja, ikke sant? Og så lillefingeren min stopper her. Og liksom, da, ja, for det er mye. Ja, lillefingeren, så jeg kan jo liksom trekke på massene, men det blir jo veldig rar her. Men jeg synes det er fantastisk. Du har fullført et vattepar som ser helt nydelig ut. At de er litt store, de får mottaker, de gjør ingenting. Neida. Det blir fantastiske farger. Hvilke garn er det? Det er pegget. Ja, det kan du tove, men jeg tror ikke du klarer å tove dem. Ikke til min hånd. Til deg. Nei. För det är liksom här vi snackar här. Och det är väl egentligen sånt när man ska strikka våtter ska man börja med fällingen på tuppen där var lillefingern binder. Det kan vara ett gott tips. Inte så långt över liksom. Ja. Det är inte lillefinger över. Nej, det är inte det. Nej. Men det får i vart fall de får en ejer. Bra. Mm. Och jättefina. Mm. Har du något på pinne dere du? Ska vi se något om det? Massor på pinne. Ja. Bare begynn. Ja. Jag har vi lurte de som har följt oss på Lydpod vet att vi liker rekorder och vi lurer på många ting. Vi har varit lurt på om det blir någon garnrelaterade eller strikkrelaterade skador. Ja. Mm. Det blir det. Det gör det. Ja. Fortell. Jag har egentligen en sån prövar att bruka garnlager i år, men så bestämde jag mig för att jag skulle stricka en topp i tynn linne. Och drar till garnbutiken. På vei ut døra i garnbutikken, så spottet jeg mandarinpetit-hylla, som var rett på innsiden fra Sandnes, og så en farge som jeg synes var bare sinnssykt fin. Lok bare sånn, du skal ikke kjøpe garn uten en plan, det blir sommertopp. Ja, du strikker en sånn av den, fint. Får tak i det garnet, bort til kassa, det nå liksom, hadde du betalt og på vei ut. Det nå, mer til meg. Og så fikk betalt det garnet, putter det på toppen, i en sån nydelig blomst liksom jag sätter dem ned sån så liksom danderar dem ja danderar dem upp i posen för att det var lite liten pose så det liksom står ut som en sån bukett med blomst med en blomst upp i där för det var en orange farge och en vit farge i mandarinpeti och jag syns det var så fint att se och jag gick och kosade mig med det här och tittar ned i posen och är inte obs på vad som sker föran mig och går på trynet
Så det synger. Fordi på utsiden av butikken så det sånne store blomsterpotter, og jeg har tatt bilder av det, så det kan du sikkert få, legen. Og så det planker mellom blomsterpottene. Og de malet, så de ikke sånn lyse, de litt mørke. Så jeg går og ser i posen min, og går på skikkelig med låret. Liksom her, for det har merke, tushow, for å si det sånn. Og stuper over. Nei, jo da. Og så jeg husker bare at det jeg var opptatt av, det var at ingen hadde sett det. Mm. Det var sånn, hvem så man nå? For da først kommer jo kjæringa, og så kommer bena over. Først kommer gangen. For jeg fikk over, jeg fikk liksom og sånn, og så over først med overkroppen, sånn, og så bena etter da, over der, og garnet, litt opptatt av at det ikke skal dette ut, og så var det noe som så meg nå. Mm. Det var nummer to. Om jeg hadde skadet meg sånn, det var helt irrelevant, det var om å komme seg opp. Mm. Fortest mulig, og liksom sånn, alt er ok, ingen så meg nå, og så gikk jeg til bilen, og så bare, å fitte rakkeren, ja. Mm. For det gjorde jo dritvondt, jeg har et kjempestort blodmerke. Men det var ikke førstepri. Nei. Så ja, garn kan føre til skade. Når garnet er for fint, nei. Da kan det bli... Mister vi fokus. Mister fokus! Mm. Og det som var grunnen til at jeg mistet fokus, det her er en bag jeg kjøpte av Nina, som jeg synes bare er verdens søteste bag. Nina i den glade tråd. Knit quilter. Yes. Mm. Veldig glad i den bag. Jeg kan ikke bli sur hvis det var sånn bag. Den er fin. Nei, så den er kjempeglad. Og den fargen her er jo inspirasjon til min sommerkapp. For jeg liker jo farger, selv om det ser ut som jeg bare strikker grått og blått, så gjør jeg ikke det. For den fargen her. Oi. Synes jeg ropte sommer. Det er Mandarin Petit 3316 fra Sandnes. Jeg har brukt et mønster som jeg har brukt før, som heter Flora, som er i 1806-hefte. Det er sikkert fra 2018 og juni-hefte da. Det er et gammelt hefte. Det er en gratis oppskrift fra Sandnes. Mm. Og det er mønster 02, og jeg har brukt hvit. Og jeg har brukt, jeg har brukt hvit, og så har jeg brukt en oransje, og så har jeg snudd den. Så jeg har strikket ovenfra og ned. Fordi jeg må strikke til jeg er tom for garn. Typ. Så når jeg ser den posen, så tenker jeg, hvordan skal jeg få løst det her, ikke sant? Skal jeg snu, skal jeg begynne nede, for den er egentlig strikket nedenifra og opp. Men så ville jeg jo få strikket striper, for jeg hadde jo ikke fått strikket striper i den hvite. Det fikk du ikke lov til. Så nå hadde jeg ikke sånn møte på podd, nå bare strikket jeg striper. Du fikk ikke noen avstemning først? Nei, du har bare kjørt noe. Så jeg har strikket, jeg har laget videre hals, og jeg har strikket forhøyning i nakken, fordi jeg nesten alltid, det ser dere her, det er mye mer oransje i nakken enn det er foran. Så... Jeg synes dette her bare roper sommer, og den kan jeg bruke på jobben. For her kan jeg lage tomatsaus. Så, nei, så den fargen synes jeg var kjempefin. Og jeg har strikket Flora topp før, og det var derfor jeg visste at den er jeg kjempeglad i, men den er i ull. Så jeg ville ha en bomull, og jeg har med den Flora toppen også. For det var også noe vi fikk beskjed om, og den ville at vi skulle vise frem noe av det vi har snakket om i lydpodden. Mm. Dette er en floratopp strikket nedenifra og opp med garnbutikken Fortuna Ull. Den sokkegarnet deres, som har strikket i fargen bly og fargen himmelblå. Så dette er en oppskrift, og den har jeg brukt masse. Og er veldig glad i den toppen. Så nå har jeg vinterflora, og så... Det er sommerflora etterpå. Det blir fint. Ja. Så det blir bra. Så det er den floraen. Og det var da 180602 fra Sandnes. Og så har jeg strikket grunnen til at jeg dro til garnbutikken. Kan du kanskje ligge på gulvet bare? Det var for å kjøpe tynn line. Det var det jeg skulle ha. For jeg skulle strikke 180606, det vil si en annen topp i samme hefte. Jeg kommer ikke, jeg tror jeg kan strikke nesten alle i det heftet der. Fantastisk bra hefte fra Sandnes. Bra jobba. Så da strikker jeg Julie topp, min versjon. For jeg vil ikke ha sånn...
Jeg kan noen ganger bare strikke det sånn som jeg vil ha det. Mm. Det min topp. Mm. Julietopp en topp som egentlig har hullmønster i raglan. Og det hullmønstret skal følge på to sider ned langs siden. Jeg vil ikke det. Nei. Nei. Så jeg har valgt å avslutte hullmønstret her. Så fra under ærmet og nedover er det ingenting. Ok, så du har det bare i raglan? Har det i raglan, og så blir det glattstrikk. Mm. Og grunnen til at jeg har lagt opp til to sånne glattstrikkprosjekter nå, at jeg skal gratulere Kirsten, du har blitt 50. Det søsteren min. Mm. Hun bor i Bergen. Vi skal til Kalvåg. Det en øy på utsida på Vestlandet, utenfor Bremanger, oppi der. Mm. Nå blir de sinte på meg. Jeg så utrolig dårlig på sånn. Jeg skal til Kalvåg. Mm. Og da må jeg sitte i bil mange timer. Så nå har jeg strategisk, her har jeg glattstrikk, 20 cm, oransje topp, glattstrikk, 20 cm. Nå kan jeg, det bilstrikk. Så det her sånn strategisk. Så har jeg en ting til. Oppleggsjuken. Mm-hmm. Hæ? Oppleggsjuken. Ja, jeg vet. En ting til. Som skal rekkes opp. Som skal rekkes opp? Jep. Oh. For det er derfor jeg ikke får sånne UFO. Fordi du bare rekker det opp når du ikke... Ja, når jeg ikke er fornøyd, så gjør jeg noe med det, med en gang. I sted visste Ellen en genser som heter Rania-genser, som hun strikket i Tumi-garn. Og den samme garnen har jeg en kilo fra Rauman og Ellen var på tur. Jeg synes den var så fin, den blåfargen. Så jeg begynte å strikke en jakke. For jeg har strikket frem og tilbake, så den er sånn, men i og med at jeg har den på pinne, så er det vanskelig, nesten lettere å se bak. Det er rillestrikk, og så er det noen sånne striper. Og det er veldig pen, sånn, liksom, ja. Felt. Ja, den er godt konstruert. Mm. Sitter nok pent, her har vi skulderparti. Så du hva den heter for noe? Line Dance av Heidi Kirmeier, og dere som har fulgt med er det samme dama som har laget Medano Beach, som var den strandveska. Så Heidi Kirmeier har den her, Line Dance, denne jakka. Kjempefin oppskrift. Jeg synes det blir fint, men det blir alt for kompakt. Det var ikke sånn jakke jeg ville ha. Nå har jeg brukt to nøster. Ja. Vet du sånn? Blir den for tung, tenker du? Alt sånn? For tung, ja. I forhold til min bruk. Ja. Så jeg kommer til å rekke opp og strikke jakka i enten Rema Lammull eller et annet tynt ullgarn. Mm. Ja. Fordi jeg gidder ikke, når jeg merker nå at det her blir tungt, da skjønner du at du ikke kommer til å bruke den. Da rekker jeg heller opp. Så, men nå kan jeg gjøre det, for nå har jeg snakket om det. Mm. For så, det merker jeg, at jeg tenker meg om, hadde jo ikke tatt vare på den her. Hadde ikke vært for dette videogreiene. Så det har fått konsekvenser. Mm. Og det var det jeg hadde. Ja, Ellen da. Ja, jeg har litt, ja. Jeg har lagt opp til, det er ikke så veldig mye viser om enda da, men en kongletopp. Fra Sandnes, det nyeste heftet er det vel, eller i hvert fall et av de sommerheftene. Nå var veldig urutinert å ikke ta med oppskriften da, men ja, den heter Kongletopp. Jeg har gjort litt endringer, jeg har laget forhøyninger bak, det gjør jeg også alltid, for jeg synes det sitter penere. Og så har jeg også gjort en liten endring i fellingene. Du skal egentlig løfte av. De skal egentlig ligge sånn, men jeg synes det er penere å få den midtstilte maska. Så jeg har gjort litt grann endring der. Det er det samme som du gjorde på Rania-genseren din, at du velger å gjøre det på den måten for å highlighte den maska opp i stedet for å gjemme den. Samme teknikken. Ja. Mm. Strikkes i line. Det er en utgått farge som jeg har fått kjøpt. Den var nydelig farge! Jeg skulle akkurat si at de tok ut den. Den har jeg ganske mye av. Nei, men det vil bli to topper. Og så har jeg startet. Nå er det noe jeg gleder seg til å vise frem. Og jeg må vise baggen.
Jeg har jo også sånn kjempefin bag fra Nina, som jeg fikk til jul ja. Av Anne Mette. Knit Quilter som har sydd den. En sånn liten bombi på. Her har vi da altså. Her har vi sjokoladen som jeg gjemmer. Det snakket vi om så tidlig som episode 3, tror jeg. Eller 2. Da snakket vi om hva har vi i veska. Jeg har litt ekstra nøstre. Jeg vil klage hvis det knitter litt. Jeg har lagt i en pose. Det var litt sånn noe som henger igjen fra bakstykket. Dette altså sweater number 18 av my favorite things. Og har mange favorittting. Nå er det på nummer 18. Mm. Ja. Veldig, ja. Ja, det er veldig bra. Vi vet ikke hva vi skal kalle den. Vi kaller den 1, 2, 3, 4, 5. Ja. Ja, men det er flott. Det er dette er episode 2, så jeg er det. Ja. Den har jo et litt sånn strukturmønster. Egentlig bare rett og slett masker, så det ikke noe mer hokus pokus enn det. Det ser grisegøy ut å strikke. Mm. Ja, den var kjempefin, den skulderkonstruksjonen, synes jeg. Så jeg er litt spent på hvordan den blir på. Jeg er litt sånn usikker på om jeg har bommet litt på størrelsen, for den skal være veldig oversized. Så jeg har gått for en small, og jeg strikker nok kanskje litt stramt, så den blir nok... Kjempe-oversized, men den blir nok veldig mer enn stor nok. Ja, det var det samme som jeg gjorde på Ingrid. Den også ville jeg ha litt, litt tettere. Ikke så oversized? Nei. Nei. Hva slags garn er det du har brukt? Det er Petter fra Rauma. Mm. Denne her har jeg jo også kilovis av etter det er Rauma besøkelig. Og så er det Kidsilk fra Drops. Fargen ble jo kjempefin. Ja, veldig, ja. Veldig. Jeg er jo, i motsetning til deg, veldig ikke sånn kjempeglad i farger. Litt redd for farger. Jeg tror ikke aldri Ellen hadde kjøpt. Aldri i verden. Men jeg synes det fint på andre. Og jeg liker farger liksom rundt, men jeg liker ikke å ha det på meg. Nei. Så den håndballgenseren som vi snakket om, den er allerede gitt bort. Den var for mye. Den var for grønn. Nei, altså den var ikke for grønn, men den var for gulgrønn, altså. Ja. Det er litt sånn. Bra, vi er forskjellige, tenker jeg. Apropos gulgrønn, kan jeg få skytte inn en liten greie? For jeg har jo også på meg den, for det glemte jeg å si i sted. Ja. Jeg har på meg, heter det Fortune Sweater? Er ikke det den heter? Jo. Fra Petit Knit. Det er lenge siden jeg strikket den. Jeg har også strikket med for korta pinner, og så sitter jeg her nå og lurer på meg å ha på meg feil vei. Den var høy i halsen. Ja, det tror jeg. Ja. Men den sitter fint. Så skal vi få kortet min. Det er kjempefint, men husk på å ta på genseren en riktig vei. Åh, det er klare grunn til at vi trives best på lyd. Ja, men han kreste jo begge veier. Ja, men jeg skal snu ned. Ja, jeg tror det er lurt. Skal vi gjøre det? Ta en sånn litt sånn gammelt. Barneskoletriks. Ja, sånn gjør vi når ikke vi skal ta av det, helt riktig. Der, ja! Der er det! Oi, oi, oi! Det er ikke sånn å puste. Men det er bra. Jeg elsker genseren, altså. Det tror jeg liksom... Jeg har ikke strikket så veldig mange kompliserte genser med det, men den her synes jeg var litt sånn vanskelig å få til for meg på det stadiet. Den var veldig sånn... En av de første genserne jeg var ordentlig stolt over å klare å fullføre. Den har brukt masse. Ja, den genser husker jeg jo. Jeg har begynt, og jeg ga meg, for jeg følte ikke med. Du må følge med. Ja, du må gjøre akkurat ja, som det står, og du begynte med litt sånn egne endringer. Ikke gjør det på den. Nei, ikke der. Jeg vil gjerne endre noe, og det funket dårlig. Alt ble ikke i linje, for å si det sånn. Så nei, hver gang jeg ser familien ha på den, så tenker jeg sånn, jeg må få strikket meg den, for jeg har jo garn. Min er blå, egentlig. Men ja, jeg har tre kvart. Du har en sånn med ordentlig lange ærmer, du har du ikke det? Ja, jeg har tre kvart som jeg har valgt til meg da. Mm. For det skal egentlig være det. Det skal egentlig være det. Det var jeg som tok lange. Det var jeg som gjorde riktig da. Ja. Jeg tenker at det gjør du akkurat som du vil. Ja. Men du må huske å kjøpe nok garn, fordi at det er vel beregnet. Ja. Ja. Jeg har en ting til. Ja, kjøp da. Den har jeg i... Den finne strikkeveska som jeg fikk av min kollega, som hun strikket til meg i bursdaggave. Cool. Så tusen takk, Janne. Det her er min go-to. Det er novise. Nei,
Jo, nei, ikke Nøysen. Det viser ingen din hører. Nei, det basic. Basic sweater. Basic sweater. Av Lenitt, er det ikke det? Ja. Ja, den finns i et Sandnes-hefte, og så finns den også i den boka Ego Strikk. Ja. Ja, så det den oppskriften jeg bruker nå. Jeg lettet den på Ravelry for å se om jeg kunne linke til oppskriften, og der heter den Enkel Genser Solo, tror jeg. Ja, så den har flere navn. Ja. Men hvis dere går inn på min Ravelry-konto, så kan dere finne den der. Jeg er litt usikker på om du kan kjøpe den der, men, eller om den henvises til Sandnes sine sider. Det er jeg ikke helt sikker på. Lene Holme Sands Ego-strikkboka har den i hvert fall. Ja. Mm. Der er det veldig mye fint. Vet du hva den boka heter? Hva faen, der finner du Dahlia og Ella og alle de her... Flink altså. Ja. Gode konstruerte oppskrifter. Men jeg tenkte at jeg har jo en i grå som du har strikket. Men så hadde jeg så mye grått garn liggende, så tenkte jeg at altså, grå genser, det er jo helt supert. Så da ble det en til. Skal snart begynne på ærmene. Den strikker jeg da i... Alpaka forte og pløm. Så egentlig et litt tykkere garn enn det skal være. Men jeg tror ikke det gjør noe. Den har jo en sånn skulderkonstruksjon som ser ut som at det i sydde ermer. Men det jo ikke det. Så jeg vet ikke, jeg liker den passformen veldig godt. Jeg synes den sitter fint på. Så det er derfor jeg ender på den da, hver gang. Jeg ikke vet hva jeg skal finne på. Vi jo ikke sånne folk som bare strikker ting en gang. Det har vi jo sett tidlig i dag. Nå drar vi fram det ene favoritten etter den andre. Men jeg synes det bra hvis det noe som passer meg godt. Og jeg synes det godt å ha på. Og da liker jeg strikting flere ganger, for da gjør jeg små endringer, så passer neste enda bedre. Så det det jeg liker med. Yes, da har du tatt runden din. Ja. Jeg har ikke mye på pinnen, og jeg har først og fremst jobbet med å gjøre ferdig en del ting, pluss at jeg har pusset opp og sånn, men det eneste jeg har nå hipsterlue av Petinit. Vel, men jeg har noen drømmer da, jeg forteller om det, og jeg har lyst til å strikke meg. Ja, planer. Men noen planer, bare sånn kort innpå før vi runder av, for nå tikker tiden av gårde. Jeg har veldig lyst til å strikke en som jeg ser veldig mange strikker om dagen, den Sommerknus. Av Elsbeth. Nå har jeg skrevet etternavnet hennes på lappen her da, men vent litt, så skal vi se. Jodeth. Elsbeth Jodeth. Sommerknus. Den ligner litt på Ingrid Genser, egentlig, Ingrid Søter. Men i sommerversjon da, tynnere versjon. Og så fant jeg noe som heter Hooray Scarf på Ravelry. Det en gratis oppskrift av en designer som heter Roko. Men oppskriften på engelsk, så fant jeg en liten utfordring da. Men da stod det at det var YouTube tutorial også til den gratis oppskriften på... Jeg oppfordrer alle til å prøve engelsk oppskrifter, hvis ikke dere der. Vi hadde jo ikke gjort det for en 3-4 år siden. Når vi begynte podcasten, lydpodcasten, hadde jeg ikke strikket engelsk. Nå strikker jeg nesten ikke noe annet. Og jeg tror ikke vi har vondt av det her også nå. Men velg en oppskrift som kanskje har en video-tutorial, og så er det lov å spørre venner. Og så er det mange altså, sider på nett, det bare å google engelsk terminologi i strikkeoppskrifter, og så får man en sånn liste, hva heter det på norsk, og rett siden hva heter det på engelsk, sånn at det er lett å finne. Ofte bedre forklart, synes jeg, enn mange nordiske oppskrifter. Yes. Vi har en samstrikk gående, vi. Ja. Og der har vi fått mange bidrag. Vi har allerede, var det ikke noen 100? Vi har over 100. Ja, vi har passert 100. Ja, og det fantastisk. Så der det bare å legge inn. Da det sommerplagg som tema. Vi har hatt det noen år på rad nå, og vi ser at folk hiver seg på, altså. Så det moro. Hvis du kan relatere det til sommer, så er det godt nok for oss. Legg det ferdige bidrag inn på Ravelry strikkeflokken sommerstrikk 2022. Det har kommet 7 bidrag, fordi jeg har ikke ryddet. Ingen har ryddet. I våre liksom, diskusjoner. Nå er det ryddet opp i. Jeg har tatt og skrevet ned de 7 deler. Dere er selvfølgelig med i trekning.
At de har lagt seg inn på feil samletråd, fordi vi ikke har låst de gamle sommerskikstrådene våre. Yes. Mm. Nå det låst, det ikke mulig å gjøre det lenger. Mm. Men de syv deler, der har jeg, det har vi kontroll på. Så ja. Dere med i trekningen 2022. 2022 allikevel. Mm. Kjempegøy at folk med i skravletråden. Mm. Det det, og dere har strikket så mye fint. Mm. Blant annet sommerknus. Ja, flere av dem. Mm. Da blir vi inspirert. Ja, og ja. Da ender det opp med at hun må ut og kjøpe tynn line etterpå, for hun mangler det. Mm. For den skulle du strikke i mohair og tynn line, tror jeg. Ja, det var i hvert fall en av mulighetene som man kunne gjøre. Jeg tror ikke det sto spesifikt i oppskriften, men jeg tenker å gå for den kombon der. Ja. Mm. Så det blir veldig bra. Nei, så bli med der. Den varer til 10. september. Og når det kommer til oss og å spille inn hverken lyd eller bilde på sommeren, det kommer ikke til å skje. Mm. Dette er 4.-5. sommeren vi driver med det her. Mm. Vi har aldri fått det til. Vi sier alltid vi skal prøve. Mm. Men nå tar vi sommerferie. Nå tar vi rett og slett sommerferie. Ja, det blir deilig. Ja, men det fint. Men i mellomtiden da, selv om vi ikke på lage flere episoder, så det mulig å nå oss på Instagram. Der heter vi Strikkeblokken. Også vi på Ravelry. Strikkeblokken. Mm-hmm. Podcast, eller? Strikkeblokken. Strikkeblokken podcastgruppe. Ja, ikke sant? Og legg oss gjerne til som venner. Mm. Vi ligger jo der på Strikkeblokken podcast som administrator alle tre. Mm. Så det veldig bra. Gmailen vår kan dere skrive til. Det ikke så ofte vi sjekker den, for det skjer ikke mye da. Neida. Det så mange andre plattformer å nå oss på, men jeg tenker også hvis du vil få notification om, eller hvis du vil få påminnelse om at vi kommer med en ny episode, så må du subscribe og trykke på den lille bjella. Ikke det man skal se? For da får du i hvert fall beskjed om at det kommer ny episode, og vi får beskjed om at du får følge oss. Og det kommer, det veldig hyggelig. Ikke nødvendigvis navngitt, men at det kommer flere. Ja. Kommer ikke pling i bjella på lenge. Nei. Kan jeg bare si. Fordi at nå det juni, og juli skjer det ingenting. Nei. August håper jeg det skjer nå. Pling i bjella. Ja, men den bjella du snakker om blir ikke noe pling der nå på et par måneder. Nei, det gjør ikke det. Men da får du i hvert fall beskjed når vi i gang igjen. Ja, for vi kommer vel til å fortsette. Vi har fått en del tilbakemeldinger på at YouTube å foretrekke. Vi merker jo at vi har fått, jeg har fått en ny strikkeglød av å plutselig ha et nytt format. Mm-hmm. Det litt moro igjen. Mm. Så jeg vet ikke, men jeg tror video, kanskje. Ja, så det noen som foretrekker litt, men sånn vil det jo alltid være, så da får vi på en måte, ja, vi får se. Vi får se. Mm. Vi har ikke funnet helt formen på det enda. Mm. Så håper vi lyden har vært ok. Vi har jobbet hardt for å få til løsninger. Mm. Vi fikk litt tilbakemeldinger på det, fordi jeg har ikke så skarp stemme som enkelte andre. Så det for eksempel. Samme problemer vi har hatt på lyd. Så vi har forsøkt mange varianter. Vi har kjøpt mye nytt. Veldig mye som ikke fungerte. Levert mye nytt tilbake. Ja, og vi har fått fantastisk hjelp på 4Sound Stordal Musikk i Moss. Ja, tusen hjertelig takk. Og anbefaler alle som trenger hjelp. Vi var der i 2 timer og kjøpte ikke mye, men vi har, du hadde kjøpt jeg har kjøpt det før. Et piano der. Jeg tror vi var det. Ja. Så de har, men allikevel, de brukte så mye ressurser, de hjalp oss, for utfordringen vår at vi tre mennesker. Ja. Og det hadde ikke vært vanskelig hvis vi var to. Så da håper vi lyden litt bedre i dag. Hvis ikke, så fortsetter vi med prosjektet vi blir stadig bedre med. Absolutt. Ja. Og vi ønsker alle en fantastisk sommer. Mm. Og det går an å telte i regnvær, det beviste vi i går. Mm. Og det går an å ta på seg genseren riktig vær. Ja, så det mange ting vi kan gjøre. Og håper dere strikker og koser dere. Mm. Ja, og inntil neste gang. Vi strikkes!
Hør på nå. Ja. For det det som syns den. Ja, ser du? Ja da. Vi går for sånn diskret. Vi gikk for den kjempebyggen. Vi gikk for humla. Men sånn. Og så, hvordan er, kunne vi fått den litt høyere på? Hvordan er den fortsatt lyden da? Nå har jeg tatt ledningen bort. Ja, og den syns ikke, men den er kanskje for langt unna meg. Jeg vet ikke, jeg skal sette meg siden av det. Mm. Da blir det ikke noe spær. Men da, hvis du snur den litt, da kommer det noe lyd ut fra mikrofonen? Eller kan du høre? Legg huet inntil, hører du meg inni der? Eller er, det, er jeg for langt unna? Jeg er redd du er langt unna. Er jeg nå også? For det greia er at... Ja, han er kanskje det. Tror du er langt unna? Ja, for da hjelper det jo ikke noe. Da er det ikke noe sånn at du sitter her og gavler. Så ikke... ikke noe lyd kommer inn i mikrofonen. Ja, da vil jeg riktig ende liksom... Den skal jo... Ja. For det er jo lyd. Det er lyd, ja. Og da er spørsmålet hva den tar opp. Ja. Og det skal bli spennende når du og jeg prater. Ja. Men det kan jo ikke bli noe mer lyd enn det vi hører ut der, for den er ikke koblet til telefonen. Så det er jo bare det som kommer ut der, som skal inn der. Men når du hadde nærmere, da var det helt små. For hvis jeg står og snakker sånn her, da hører du det, ikke sant? Da går det kjempefint. Så egentlig så, hvis vi starter neste video med at jeg står sånn her, fordi at stjerne vår ønsker seg bedre lyd, da kan vi si at nå har vi greist lydproblemet. Da må vi legge ut på YouTube. Nå tar jeg opp Ellen. Ja. Da tester vi her. Men jeg tror at den der høyttaleren må nærmere telefonen. Tror du ikke det? Kommer det lyd ut? Kan du skru opp lyden på den? Ja. Ja. Og det er en gang. Ja. Det er rart, men det er volym, heter det. Ja. Ganske ny opp. Volym-knapp. Åh, det var offline. Ok, men da... Da kan det være... Opp med volym. Ok, opp med volym, og så... Nei, 8 på volym. Nå ruller det. Ja, da blir det ned. Der er det ikke du. Ja. 6 på volym. Ok, hører du meg nå da? Selv om den står her nede? Syns den? Ja. Syns ikke. Nei. Og da er den for langt unna. Det tror jeg. Ja. Vi må opp. Her. Ja. Ja. Stativ opp der. Stativ opp der. Mm. Som er med på film. Som er med på film. Skal det noe lyd bli stativ? Kan vi sette en vas? Vent litt. Vent, jeg må bare ta den på. Sånn. Vi bare fester et nøste på andre siden. Popfilter? Nei, ja. På andre siden. Vi kan bare henge et nøste på den siden. Ned på stangen der. Sånn. Nei, ikke sånn. Nei, men bra. Ja.